Good Night. Men, ja, vi är väldigt salty typ. Ja, det är väldigt salty. Men får du ta Great Wall så inte på sådana. Jag vet inte. När du leveler upp, du blir level 10 för Great Wall så level 20 för Great Wall. Ja, det är bara sånt du får. Men då du unlockar det på något sätt. Okej, så då har ni på liksom. Nej, du måste få attack. Du får attack dem efter. Okej, men jag spelar så vitt på Mongo så min dragon har bara sån 240 CP nu, men det är fortsatt sån det gör inte mycket mer som det seriöst. Jeg begynner ut. Da starter jeg. Jeg fikk ikke med meg Stave Strikes og sånn, men... Oi, han velger Sheik. Åh, det litt morsomt for han... At han viste match-upen. Ja. Jeg er interessert for at... vi har jo trent på det her tidligere i dag. For at Ipan skal hjelpe med å få pens. Let's see if the Marth Slayer, no Sheik Slayer. Oh, nice, where will they die? Eller mix up, det kan være både og i det tilfellet. Oh, it would have been Roy, good turn. Oh. Oh, I'm down to grab. Good. Oh. Nice platforming. Er sånn, nei, det så rolig sånn. Nei, jeg har slapp for seg. Fuck hype. Det er et argument. Oh. Ikke sånn at jeg gjør den situasjonen. Oh. Bra opptid. Klipp på meg, vet du. Det tar seg grab. Oh, da tipper du den som er. Du får ikke minst Fox Up Smash. Jeg tenkte aldri over at den som skulle kunne tippe, ja. Fordi jeg pleier bare å bruke Niklas kvart og se en rull. Scrub. Jeg visste ikke at den hadde sånn kill på telt en gang. Men det som er sånn, jeg likte shit om den ikke tippet her. Ser du ikke på Reddit's finest? Nei. Brygge? Noen ganger, men ikke ofte. Han var en dude som fikk shield break, og så bare gå bort og så down smash jeg henne. Åh, takk. Dette har gått 1 minutt. Nei, 2 minutter, 2 minutter. Ekstra silent mode, har du? Ja, jeg tror det. Han pikker ikke for stokken. FOD. FOD, et minutt. 55 sekunder, nå var det ikke. Nå var en. Nå var enda kjappere med Sosa og Fresh, tror jeg. Ice Climbers var jo. Fresh, ikke Pink Fresh. Ah, ja, ok. Fresh er Ice's main fra... Ok. Så var det jeg på... Du stoks! Det var bra! Du må streke at en av våre neste liv. Samus. Jeg tok legging i. Jeg må... Time out med Mines utfordring. Åh, going for the team. Det er litt vanskelig å... Jeg mister ikke på banen her, da. Men det er jo... Det er mulig, men... Det er banen til Samus. Ja, jeg guess. Jeg er virkelig. Det er fin... Woo! He's on fire! Oh! Whatever can he do? Oh! Back air and explosive, okay. Ja, det blir målet ut. Ja, smart. Neutralers! Jeg tror Johannes foretrekker å spille Lucas. Han prøver å lande superway dashene. If I'm going down, I'm going down in place! Jeg tror det var det du gjorde. Jeg bare lander på noen skjold, ass. Shield definitivt i Johannes, han kommer ikke med. Oh.
Golden Edge. Skader jo ikke etter det. Han er for litt. Stikken før du har nådd fram. Ah, ja. Så du må ha stikken i neutral. Mens du driver så du må, du må, mens du er borte liksom. Så du må først ta opp, fordi det er special, så må du ta skrått ned eller ned, og så må man være i neutral. Ja, ah, ok. Neutral mens, mens før, det ikke er det liksom. Ja. Så det rekker å grabbe ledge? Yes, så okay. Det er ganske lett å... Eller, jeg synes det er lett å... Lett å tech-flugge, vent det. Skikt sin greie, bare dropper et offer som en gang tar ned, og så, ja, og så sletter ned for å grabbe ned. Jeg har ikke brukt denne her utover, men Bowser sin båtesaging er jo også en turning winner, wave dashing mye, og det er instant, og så tar vi Fortress, og så glir vi ikke på kanten med V-Driver. Så har du invulnerable for alltid. Ja, mens du har hitboxes. Også, ja. Du sitter der på ledge. Men hvis du kommer på banen, så får du tilbake den der ledge immune booster ability, ikke sant? Gjør ikke det for pisken. Swag! Det var 2-0 til Joshi. Nå tar du en random, ikke sant? Nå tar du en random. Captain Falcon. He's cool. Okay. We need... Every highlight needs a Falcon. Yes! Vi fikk en Jesus da. Always dash grab. Heller tech-ups til Johannes. Men det var en kjensomis. En! Jeg sa en tidlig sammen, men vi teller på nå. Her er en til. To. Oh.
8 The dream. Det er suicide, det er kanskje vi ser en fjerde. Vi merker det. Okay. Too much fire is too lit. Grand Funnels win! Yes. Pizza time!